Hik. Så vust som Falkakyrkjan i Färjön sålös när hotta och Falkakyrkjufalki till allra flesta av dem. Här var sutt allit av kyrkjuna. Kyrkjan ett gammalt hus och bla bla bla. Ja, vet du, kyrkjefolk till det äldsta alltså. Och till det första som kom här och pappa var degnor och viter och her kyrkjefolk sitta bunchen her kvann sunnudag. Hampa folk. Men känna till Jesus. Det frälst? Ta dit høyre ånder som sier at de har møtt Jesus og kjenner han. Blikkvast tid så. Eller sida amen til kare hjärsta. Ja, han kjenner i øysene. Og hvordan det ta i onkel døyr, ta i pappen døyr? Varst du til han som sett her av kyrkjebåndsjen, nu fører han av sonnen høyn til himmels? Varst du da? Eller vevna du da? Vi får suttja. Hvordan det? Jeg var hos det Det alt en øvelse. Og så vust som alle det tja folk at tarra kyrkjelimaskap, at de kyrkjefolk, og tarra alle ikke av Jesus Krist sjálvan. Og hans fullgjørda versk tøymon til frelso som de har tidsi møti og som de øya. Og det øya Jesus personliga, så den avgoder. Tøy at en falsk trost. Det her og Jesu navne, og det en stor milla som køyrer, alle mulige aktiviteter, det en limaskapur, det ritualer, det et her færa av påskon, og det her, og høyra, du sitter her og lustar. Men du frelstor? Det spurningeren. Det den øyneste spurningeren. Det den brennande spurningeren. Jeg fører i kyrkjo vi om og foreldrene, du varst alt tøy, sett under linje om og her, hun krossde meg her på en knullvei med nyer, du skal sitte ordentlig her. Nu for omma til altar, jeg sett her. 13-14 år, aufrelstur ta. Den det jo ikke. Jeg kunne gynge i kyrkjo alt mot lov. Hvis ikke fann Jesus, eller han fann meg, og jeg møtte honom, og kom her til at øye han personliga, så var det ikke. Så var det en avgoder. Tom ritualer. Takk og lov for det. At jeg ble kommet mer og fikk en bøybel fra ommående, så begynte jeg å be Jesus frelsa meg. Og han gjør det. Jeg be et halvt år. Så drømte jeg til at Jesus kom atter, og jeg var etter. Jeg ble sjokkeret over. Og så fikk jeg skola, og ikke min trutje personer bjøva meg av Misjonsvik og Glivron. Jeg ferdig så, at de 3 møtene takkje Jesus for frelsene fra min hjärsta, frivilliga, og ble frelstur. Og da visste jeg det, og min hjärsta, nu er frelstur. Anden som tar jeg tidsi bosta, og meg, sier meg det. Du er frelstur, du er godsbaten, nu er du tidsi med Jesus. Og jeg visste det. Det var en fullvissa som jeg fikk, som ikke er 8 åren. Det han fikk ta i tøk med Jesus personliga. Så du alt som ferdig å løyta og se, eller å ta, det var seg kyrkjan, det var seg to en egna gauhøyt, det var seg alt det gauhøyt du gjerst, det bare skralt om religiøsiteter. Den sanne substanseren som du måst hava, det at du øyer Jesus Krist personliga, som tøyn personliga frelsara. Det ikke som kan komme og stein for det. Det stender det første i hans brev. Det 5:13 de halte da. At han som hever sonen hever lov. Han som ikke hever Guds son hever ikke lov.
Du ikke liv, du deier. Hever du Guds son, så hever du liv. Det vi av livet. Det vi av livet er å kjenne Jesus Krist. Det er å kjenne han. Han sier det selv. Jeg kjenner til en sanna god og sånn til Jesus Krist som du har sendt. Halleluja. Kjenner du han? Er du viser at du er frelstur? Så er du limer i Jesu Kristi kyrkjo. Så er du limer i hans kyrkjo. Hvis du er frelstur. Er du avfrelstur, så kan du være badnad at du kan mer av å fra til altars, hånden av prestens hånd, at du tar ditten datten, trilla tumlar, BFA var ditten datten, og røyna være gauur. Du er ikke Guds badnad likevel. Det er du ikke. Men vel signa løyde, da måste du bliva, og du varst det vel. Du varst det du kjærst. Og er du til allit, og at her, ja, men jeg har ikke gjort noe ravligt. Jeg har ikke, for sagt du, er du svært her, hva du har gjort, hva du ikke har gjort, hva du erst, hva du ganger, hva du falsk du erst, hva du har okkara familie sitt her som bonsen. Jeg får alltid kyrkjo, alltid. For det alt er søysene. Hvis det er du svær, så er det skraltømt. Så er det en bagnand i høtja som ikke kommer halta. Det øyneste som heldur 100%. Det er at du teker mot Jesus. Det heldur. Altså, det er en fotbaut, altså. En fotbaut. Fothalsebaut. Salarbaut. Så tvørster jøgn. Allavinn jøgn. Ja, og du først av et liv. Det grøy det. Han dansta til. Det gjør det. Altså, om mamma fortalte meg til jeg var 14 år, det var det som sette djupast spår i mig. Skal jeg si at akkurat som det er, om man fortalte Abbe, da han døy, han fikk brøskkreft, og han la først til sjukhusen i havn, og så ble han så vøyker, han var bare sånn litt, så får han å rydde sjukhuset, og om man ser tjonen her i et halvt år, ja, fortell. Ja, nei, jeg ser tjonen her, og pleier han her, og du var til enda byrja av bøynene av brottene, at han er kreft i brøstjen og i bøyna grindene. Så drømte han, så han drømt en av nattene. Hva hadde jeg drømt godt? Nå, hva hadde du drømt? Jeg gikk etter en slatta, jeg møtte en bøye. Her var så løst, men så orsker jeg ikke genga til at jeg er så ilt i bøyna grindene, og jeg datt nyer. Men så kommer jeg mener jo sier han kom syklande, og jeg kvitar kyrkjo, halt til hansara, og sier, halt nu ut samal gau. Nu bare trudje det er etter. Jeg visst dauren eion. Og vet, trudje det er satt med døyan, og for heim. Alvar. Altså, om jeg aldri loi for meg, om jeg ikke funnet bra loi for meg, om jeg sier satt, jeg kjente om og alt mitt loi, og leier ikke det her, og det passer jeg. Andre kan vite når man dør, og han drømte at her, før var sin stavren her, ta nødja Jerusalem, himmelen. Og så fikk jeg vite at Abbe var flest og tøtt langt, og det var nødja nå her. 90%, eller var det 23 i min kjørtlige. Og han er jo dekner i kyrkjene, men ikke bare dekner litt, det frelser det ikke. Det frelser runkan. Nå han var ferdig å møte i misjonshusen, og han ble frelster her, sjølvande. Hver er det stess? Ja, evangelisk møte her som han personlig tog med Jesus og gjøtta i seg, sjølvande. Men så var han dekner også, det var så en tjeneste. En tjeneste, lese Guds ord for alle tøymen som sitter her, og trilla tumlar, og drøymer om baten, og grint, og hean. Og hva sier han nå? Jeg kjenner til at her. For en stående pastor, det er steindeit. Han høyre være livande. Jeg vil det var sånn. Så visst som at det ikke er det som at øyde være. Og jeg tror at det at det øydes for å være noe, man er så steindeit.
Du er den avgodet av føringen. Tar stål på at det. Men at det frelser dør ikke. Tøyn kyrkje og limaskapur frelser det ikke. Og løyte du at en kyrkje limaskap ter til frelso, så er det den største avgoder, og til å være tøyn glætan. Tøyn måst du falla ned av knæ og be Jesus frelsa det. Det måst du. Og det sier jeg der, øynene kvarjen som luster etter meg, og i kærløyga, fløytande kærløyga, dundrande, brekande, skrallande kærløyga. Ja, jeg har aldrig finnes sagt det som måtte sige. Jeg sitter annars her, og jeg måtte lukke ut av bilen og se noe ting. Det bildest mer i barme. Det bildest mer i barme. Og måtte Guds ande triv i ute, og altså, ruska det til, og visst det er alvarsom ting, altså. Alvarsom ting. Og jeg tar jeg ble frelst for søren. Altså, jeg drømte Jesus kom atter. Det er sterskaste dreimer jeg har haft der kan tøy. Og jeg var etter. Og jeg var som dreimen, og så ferdig jeg møte, og jeg takkje Jesus for frelsene. Så kører jeg misjonsvigan, sørsta kvalitet i misjonsvigan, så drømmer jeg akkurat det samme atter. Akkurat det samme. Men ta enda i dreimen vi tog at jeg var vi. Halleluja. God du giver meg båda dreimene her. Kvoi, tog jeg folk å by for meg. Ja. Nå jeg ber god senda vetsing i farjar. Inn i kvarja folkekyrkje i farjon. Må det bli frelst her. Må det bli helt en vetsingarmøter i kvarja folkekyrkje i farjon. Så er det tempel. Det som sier, hikka etta tempelet, hikka enda kyrkjan her, flotta kyrkjan vi da byggt i havn. Og hon er kåpare, hon er 100 meter høy, løytlanda, whatever, kostar i 20 millioner. Det er ikke verst. Hvis folk ikke blir frelst her, så er det ikke. En falsk vevn. En falsk vevn. Du måst bli frelstur. Fenga vøren i Filippus spurte Paulus og Silas, hva skal jeg gjøre for å være frelstur? Han tar så trygg var Herren Jesus, og du skal være frelstur. Og hustut. Trygg var han. Ikke kyrkjena. Ikke denne gauhøyt. Ikke pressens år, pressens hånd, bisp. Sakramente. Nu et her. Nu har vi gjørst det her. Nei. Trygg var Jesus. Lyta han. Kjenn han, tenk om ut honom. Be til hans herre. Be til hans herre. Og jeg vet her, for at ber du å be om ting, og be han møta der, så stedfester han sina nerver og fyr der, du vil offeren. Offeren. Han som løyter han finner, han som bänkar på för honom vill lätt upp. Han som byr, han fär. Bänkar på. Han letar upp för där. Han letar upp för där. Och han bjöd där in. Han är vävren sannlöjden löjve. Anki kom till färgen utan jögn Jesus. Jesus signade till tess. Amen.